President, regjeringen vil gjøre det lettere å bruke, vedlikeholde og modernisere eksisterende bygg, slik at folk kan benytte byggene etter egne behov og ønsker. Hvis man vil endre boligen eller bygget sitt, kan det være vanskelig å vite hvilke regler og krav som gjelder. I tillegg må man ofte oppfylle tekniske krav som er beregnet for nybygg. Mange eier har erfart at det er både vanskelig og kostbart å få til. Dette vil regjeringen rydde opp i. Derfor har vi foreslått enklere regler ved endring på boliger og bygg. Proposisjonen går ut på å tydeliggjøre hva slags arbeid som er omfattet av plan- og bygningsloven, og hvilke krav som gjelder. Kommunene skal få større adgang til å gi unntak fra tekniske krav, så lenge sikkerhet, helse og miljø er godt ivaretatt. Det er bedre at bygg oppgraderes til bedre standard enn at de ikke endres, og i verste fall står tomme og forfaller. Vi har også foreslått å gjøre det enklere å for eksempel bruksendre en hytte til bolig, eller å ta i bruk et tomt lokale til noe nytt og verdiskapende. Regjeringen foreslår også endringer som skal hindre at bygg er farlige eller generende for omgivelsene, for eksempel etter naturskade, ulykke eller manglende vedlikehold. Kommunens muligheter til å gi og få gjennomført pålegg blir flere og tydeligere. President, etter lovens formålsbestemmelse skal prinsippet om universell utforming ivaretas i planlegging og byggesaksbehandling. Regjeringen foreslår å inkludere hensyn til tilgjengelighet i bestemmelsen, som er kravet som gjelder for boliger. Så har det vært tatt opp i denne sal, president, blant annet fra representanten Andersen, at man er bekymret for om dette er en svekkelse av regelverket slik det er. Men det er viktig å presisere, president, at lovforslaget ikke endrer gjeldende krav til universell utforming og tilgjengelighet. President, mindre og rimeligere hybler kan være en god løsning for blant annet studenter. Samtidig kan oppdeling av boenheter i hybler, det vi kaller for hyblifisering, føre til dårligere bomiljø, mer støy, redusert brannsikkerhet. Uønsket hyblifisering hindrer kommunene i å styre utviklingen i boligmassen. Regjeringen foreslår derfor lovendringer som gir både kommunene og sameiene bedre verktøy for å styre hyblifisering. Kommunene gjennom planer og sameiene gjennom vedtak på årsmøtet. Et flertall i komiteen har fremmet et forslag om et tillegg i eierseksjonslovens paragraf 25. Forslaget er ikke utredet og vil kunne føre til uklarhet om hvilke regler som gjelder. Både fordi man ikke har definert hva en husstand er, og dermed kan komme i konflikt med for eksempel studentkollektiv, som man ønsker fortsatt å kunne ha, men også fordi det vil være konflikt mellom styre og potensielt mellom styre og årsmøte i det forslaget som nå ligger. Der vi har foreslått at årsmøtet skal ha bestemmende makt, så ligger det i tillegg at det er styret som skal ha denne makten, og det kan føre til en uklar rettstilstand, president. Jeg mener uansett at regjeringens forslag er nok til å møte utfordringene med hyblifisering. President, takk for oppmerksomheten. Da er vi klar for replikkordskifte. Første replikant, Siri Gåsemo Staalesen. President, i 6 år har vi purret og purret på regjeringen for at statsråden skulle legge frem forslag der sameiene skulle få større mulighet til å hindre spekulative oppkjøp og ombygging av leiligheter for utleie til et uforsvarlig antall beboere. Det må være lov å undres over hvorfor det har tatt 6 år å etterkomme Stortingets vilje. I høringsrunden knyttet til forslagene om hyblifisering har flere pekt på utfordringen knyttet til dårlig og lite stabile bomiljø, som følger av gjennomtrekk og mange beboere per boenhet, samt økt brannrisiko. President, hvorfor har regjeringen brukt så lang tid på å til fulle etterkomme vedtaket fra Stortinget? Har det vært liten vilje til å bidra til mer stabile og mindre brannfare bomiljøer i regjeringskontorene? Statsråd Astrup. President, den som venter på noe godt, venter ikke forgjeves. Og i dag er dagen kommet. Men president, dette er fra spøk til alvor, dette er kompliserte juridiske problemstillinger. Og jeg skulle selvfølgelig gjerne sett at vi hadde klart å legge frem dette tidligere. Det skal også sies at i det siste har det også vært andre koronarelaterte problemstillinger som nok har måttet prioriteres foran dette, så det har vært noe forsinket, men jeg er enig i at det har tatt for lang tid, president. Men nå er vi her. Og det er det jo grunn til å glede seg over. Staalesen. Ja, president, jeg er enig i det. I innstillingen adresserer vi regjeringens manglende ønske om å belyse utfordringer med at flere kjøper leiligheter der eier ikke planlegger å bo i boligen de kjøper, og heller leie ut til andre.
Tall fra SSB viser jo at andelen som eier egen bolig synker. Og for Arbeiderpartiet er det et mål at flest mulig skal eie egen bolig. Boligprisveksten har jo økt dramatisk det siste året, og ungdom må låne mye mer enn min generasjon måtte for å kjøpe sin første bolig, og flere må nå leie bolig. Så president, hva gjør egentlig regjeringen for å få opp boligforsyningen? Er det noen konkrete endringer på gang, eller vil regjeringen bare fortsette å skyve alt ansvar over på kommunene uten å drive noen politikkutvikling selv for å få opp boligforsyningen? Statsråd Astrup. President, det er viktig å minne om at det faktisk er kommunene som har ansvaret for å regulere og legge til rette for boligbygging, ikke regjeringen, men vi skal selvfølgelig gjøre vårt for å bidra til at kommunene kan gjøre en så god jobb som mulig på dette området. Og blant annet så har vi jo systematisk gjort et arbeid for å gjøre det enklere og billigere å føre opp nye boliger. Forenklet regelverket, unntatt en rekke tiltak fra søknadsplikt, noe som frigjør kapasitet hos plan- og bygningsetatene. Men det er klart at når det tar 4,5 år å få frem en reguleringsplan i for eksempel Oslo kommune, så tar det også tid å få bygget. Det er vanskelig for regjeringen å gjøre noe med, men det vi gjør er å bidra med for eksempel digitale verktøy som skal sette kommunene i stand til å bygge til å saksbehandle raskere, og dermed også få planene frem raskere. Så er det en utfordring at boligprisene går opp, men det er viktig å understreke at 8 av 10 bor i sin egen bolig i Norge. De er den selv. Det er bra, men vi må selvsagt bidra til at det blir enklere også for unge mennesker å komme seg inn på boligmarkedet. Neste replikant, Heidi Greni. Greni. Takk, president. For Senterpartiet er det uaktuelt å være med på en svekkelse til kravet til universell utforming, så når vi går for innstillingen så var det med en forståelse da at denne endringen ikke fører til et dårligere vern når det gjelder universell utforming. Statsråden var inne på det innlegget sitt, men jeg vil gjerne at statsråden bekrefter at noen ganger at dette ikke er en svekkelse til kravet til universell utforming, og at den kan gå litt dypere inn i hvorfor vi kan være trygge på at det kravet står ved lag. Statsråd Astrup. President, jeg kan forsikre representanten om at proposisjonen ikke endrer de konkrete kravene til universell utforming og tilgjengelighet som gjelder i dag. Å tilføye hensynet til tilgjengelighet i lovens formålsbestemmelse vil ikke svekke krav og hensyn til universell utforming og samfunnsmessig likestilling eller være i strid med menneskerettighetene. Tilføyelsen skal fremheve at også tilgjengelighet i boliger er viktig, og det mener jeg sånn sett er en god tilføyelse med tanke på det representanten er opptatt av. Men det er altså ingen svekkelse av de kravene som gjelder i dagens lovgivning i det forslaget som fremmes i dag. Unnskyld. Neste replikant, Karin Andersen. Andersen. Ja, president, jeg tror dessverre det er det, og det har det funksjonshemmedes organisasjoner påpekt, både under høringsrunden når forslaget var ute på høring, og også nå, og er helt tydelig på det. Og problemet er, president, at det står at prinsippet om universell utforming skal ivaretas gjennom krav til tilgjengelighet, og det er det som er problemet, president. Da tolker man altså et mye mer omfattende begrep som er universell utforming, kan liksom ivaretas gjennom noe som er mye mindre, og som er tilgjengelighet. Ser ikke statsråden selv at det er en endring, altså at man sier universell utforming er prinsippet, men når det gjelder boliger så skal det ivaretas på en mye mer begrenset måte, og det vil selvfølgelig svekke kravet til universell utforming. Ikke styrke det, fordi man legger en tolkning i begrepet som er begrensende. President, i mitt svar til representanten Greni så fastslår jeg at denne proposisjonen ikke endrer de konkrete kravene til universell utforming og tilgjengelighet som gjelder i dag. Og her er stikkordet i dag. Fordi det er ikke, og har aldri vært slik, at det har vært et krav om universell utforming til alle boliger i Norge. Det har vært et krav om tilgjengelighet, det videreføres uforandret. Kravet til universell utforming videreføres uforandret. Den eneste forskjellen er at man tar inn det kravet som allerede gjelder til tilgjengelighet i boligene inn i lovens formålsparagraf.
Sånn sett så synliggjør man at dette er viktig. Men kravet forblir det samme som det har vært hele tiden. Og det er altså ingen endring i rettstilstanden. Vi er helt enige om viktigheten av universell utforming som gjelder i dag for arbeidsbygg og publikumsarealer i offentlig bygg og for enkelte utearealer, og det må vi selvfølgelig fortsette å jobbe med hver eneste dag. Andersen. Jo, president, problemet gjenstår fordi man her legger inn en begrensende definisjon av hva universell utforming skal være, og det betyr at man legger inn at det blir en definisjon som kommer til å bli styrende fremover. Men president, vi får se, vi må følge med på dette. Jeg har et spørsmål til statsråden som handler om det forslaget SV har fremmet om å utrede muligheten for at plan- og bygningsloven skal kunne sikre at boliger som bygges for eiemarkedet ikke selges til kommersielle utleiere. Og det er jo en redskap som kommuner burde ha for å kunne sikre seg at det blir nok boliger i eiemarkedet. For det er jo en viktig del av markedet, er jo at det finnes boliger der, for det gjør jo ganske mye med prisen. Hvis de som er profesjonelle eiere kan kjøpe opp de boligene som er bygd til eiemarkedet, for de har jo mulighet til å presse priser, og det blir færre boliger i eiemarkedet. Så ser statsråden at det kunne være bra om kommunene hadde en slik mulighet? Statsråd Astrup. President, til det første som representanten tok opp med at vi nå fremmer en begrensende definisjon av universell utforming som gjelder for boliger, så er ikke det riktig. Fordi den definisjonen har vært der hele tiden. Så er det altså ingen forandring. Det eneste er at vi synliggjør at dette er viktig i boliger, men det kravet gjelder jo som det alltid har gjort for boliger. Det er altså ingen endring i det, og ingen grunn til å bekymre seg for det. Så jeg kan berolige representanten på det punktet. Så ser vi på hvilke muligheter kommunene skal ha til å regulere for ulike formål utover det de har i dag. Blant annet om man skal ha muligheten til å regulere en større andel sosiale boliger, utleieboliger i den forstand. Når det gjelder et forbud mot profesjonelle utleiere, så er jeg usikker på om det tjener en hensikt, slik representanten tar til ord for. Fordi vi er jo tjent med at de som må leie har et profesjonelt marked å forholde seg til, og at det ikke kun er privatpersoner som leier ut. Men det er ikke det dette forslaget går ut på. Det går jo ikke ut på et forbud mot profesjonelle utleiere. Det går ut på at en kommune kan si i reguleringsbestemmelser at boliger som er bygget for eie skal være eie, og da kan man også regulere for profesjonelle eiere eller private eiere. Det vil jo også være en mulighet til utleie. Spørsmålet er jo bare om statsråden ser at det kan være et virkemiddel som kommunene trenger når det er knapphet på arealer, og det som virkelig trengs er at det er nok eieboliger også i markedet til at man kan få en viss virkning på prisen. Så dette det har ingenting med om utleier er profesjonell eller ikke å gjøre. Ja, president, jeg tolket kommersiell utleier som profesjonell, men det er klart at hvis det er slik at en privatperson, sier representanten Andersen, kjøper seg en leilighet i Oslo med tanke på å bo der, og så i en periode så må representanten Andersen bo et annet sted, at det da ikke skal være mulig å leie ut den boligen, det er kanskje for rigid. Så her er det er i så fall må et sånt forslag avgrenses veldig tydelig, slik at det ikke får utilsiktede konsekvenser.